Nå er vi hos Forsvarsbygg på Rygge og skal måle inn noen kabler eller rør i henhold til SOSI ledning 4-6 med GML-eksport. Her ser vi noen rør som vi måler inn bare for å teste. For å se hva som skjer på tabletten, så har Leica en simulator. Og det skal vi se nå, hvordan det jobbes på måleboka. Her har vi da en jobb med en kodeliste knyttet til jobben. Denne kodelisten er generert fra et XSD-skjema. Og denne kodelisten kan da benyttes ved innmåling. Så her skal jeg måle inn et punkt. Jeg kan gi det navnet jeg ønsker. Og så legge til en kode. Og i og med at kodelisten nå er knyttet til jobben, så vil man da få opp en rullegardin her. Eller man kan søke ved å taste inn. Men ellers kan man få en rullegardin her og velge den koden man ønsker å knytte til punktet. Så la oss si her da at jeg skal måle inn en L-trasé. Velger L-trasé. I og med at det er en trasé, så regner programmet med at det er en linje jeg skal måle. Så den starter automatisk at jeg skal måle inn en linje. Hadde jeg for eksempel valgt en L-kom, så antar den at jeg skal måle inn et punkt. La oss si i dette tilfellet at jeg skal måle inn en L-trasé. Trykk på mål. Da kommer jeg inn. Etter at den har laget punktet, så får jeg opp at jeg må oppgi obligatoriske attributter. Da får jeg opp en liste her med alle attributtene. Og kan i de tilfeller hvor det er spesifiserte opsjoner på de ulike attributtypene, så vil man da få opp en rullegardin hvor man da kan velge den velger hva som er korrekt for dette, det aktuelle objektet. Så når jeg sier at dette var en, ja, det er for kabel-TV. Eieren er kanal digital. Eiertypen er annet. Høydereferanse. Det er altså hvor man har målt denne kabelen. Kabelen har vi målt topp utvendig. Sikkerhetsgradering, ukjent. Status, den er i bruk. Og vertikalnivået, den er under terrengoverflaten. Og tallet er slik. OK. Punktet er lagret. Det er punktet lagret. La oss si at den innmålingen også ble gjort i en kom, da. Kan jeg også vise et eksempel på det. Mål. Og her også da får vi opp attributter. Her er det også slik at man kan ikke trykke OK før man har oppgitt alle obligatoriske attributter. Og det er slik at de obligatoriske attributtene er oppført først og går alfabetisk nedover til man kommer til de frivillige attributtene. Så dette eksempelet her, så er da attributtene fra eier til status obligatoriske, mens attributter som bredde, diameter, årstall, høyde og lengde er frivillige. La oss si her da, det er kanal digital som eier kommen. Eier type annet, høydereferansen. Her har vi da målt, la oss si, bunn innvendig kom. Og status er at den er i bruk. Og her har jeg da muligheten til å lagre punktet, men jeg kan også da selvfølgelig spe på med tilleggsinformasjonen om jeg har det. OK. Da er punktet lagret. Og hvis jeg skal for eksempel da på denne
L-traseen min måle et nytt punkt langs linjen. Går jeg til neste punkt, trykker mål, og da husker den automatisk de siste attributtene jeg ga til denne koden. Man har to ulike valg her. Man kan enten ha det slik at man manuelt må trykke på siste her for å få de opp, eller man kan få de opp automatisk, slik som jeg gjorde i dette tilfellet her. La oss si at men her står jeg selvfølgelig da fritt til å endre noen av attributtene hvis jeg vet at det noe er annerledes på denne her da. De innmålte punktene kan da vises i jobbmenyen. Vi går på vis og rediger data. Her har vi da et av punktene våre, som da er kodet med LKOM. Og man har her også da muligheten til å redigere og endre attributter i felt. Så for eksempel hvis jeg finner noen tilleggsopplysninger, kan jeg legge til det. Eller hvis jeg har registrert noe feil, så kan jeg også da endre det i ettertid. For å foreta direkte eksport til GML benyttes det et stilark. Dette stilarket gjør at innmålingene vi har foretatt kommer ut på GML-format. Her velges da det aktuelle stilarket. Og vi ser da at filnavnet som kommer ut er da som standard jobbnavnet med at det kommer ut da som en GML-fil. Dette er slik ser jeg GML-fil ut. Nå er det GML som skal overta som format for SOSI-prikkformatet. Så dette er ikke noe kuriositet. Dette er det som vi kommer til å måtte vende oss til alle sammen. GML gir mulighet for mye mer informasjon enn SOSI-prikkformatet, og for ikke å snakke om KOF, som er et fattig format.